Wait. Jag tänker, jag kan bara se på. Kan jag låna andra skön? Det kan du, men nu var det... Kan du mövla? Nej. Vad sa du? Inte enda. Vi skulle komme på 100, da slutter vi. Hva da? FaceTime nå. Bare vent og se, gutt min, vi ikke ferdig. Gutt min, ikke gjør det. Vær så snill. Vi gjør det ferdig først. Ja. Jeg kan gjøre det der. William, slutt. Hva kan du gjøre der borte, Svart? Så bare ikke gjør det. Dette kos, altså. Kus, kus. Mamma, du har ikke gjort det. Ja, men da må du gjøre det, da.